Hei folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. I dag så skal vi gjøre en video som jeg vet at det er mange av dere som har lyst til at jeg skal gjort lenge. Og jeg har hatt lyst til å gjøre det her lenge også. Men før vi gjør det, har du ikke sett min forrige video, så fikk ikke du være med i shoutout-konkurransen. Noe jeg tenker at jeg har litt lyst til å begynne å gjøre sånn i to av tre videoer kanskje. Fordi at herregud, og det er... Det var så gøy at det var så mange som likte det, og det greia var at i forrige video så ba jeg en av dere som så på om å finne en skjult emoji i den videoen. Og det var overraskende mange som fant emojien og har sendt inn på Instagramen min. Og så måtte jeg til slutt si at dere ikke skulle skrive emojien og tidsstempe i kommentarfeltet. Fordi at jeg tenker sånn, hvis du er med i en konkurranse, så røper du jo ikke svaret til alle andre, så blir mindre sjanse for deg å vinne. Men så var det noen som sa at de ikke hadde Instagram, så de kunne ikke skrive til meg, men jeg regner med at de fleste har TikTok. Så hvis dere ikke har Instagram og får skrevet til meg denne runden, så kan du sende det til meg på TikTok. Jeg bladde helt nederst til de som skrev til meg først at de hadde funnet emojien, for da vet jeg at de hadde sett på videoen med en gang. Fordi jeg får fremdeles DMs nå 3-4 dager etter at vi... Og det er for sent! Så den personen som skal få en shoutout i dag heter MNT Michelle på Instagram. Tusen hjertelig takk for at du støtter meg. Det betyr masse for meg. Supersøt jente som jeg håper dere går inn og følger. Det kommer til å være en shoutout-konkurranse i neste video også, så følg med i videoen og se om du finner en emoji. Men ok, skal vi sette i gang og play litt games her, eller? Altså, jeg har aldri spilt Movistar Planet i hele mitt liv, så jeg kjenner jo at dette blir spennende. Start med å velge en jente eller en gutt. Jeg vil være en jente. Er det ikke noe lyd på det drittspillet? Ok, hvordan skal vi se ut da? Tilfeldig jente. Kan jeg se sånn ut liksom? Hun var jo litt fresh da. Nei, jeg vil ha en annen topp. Skal det liksom være noe sånn fila rip-off? Eller hva greia? Skal vi være en liten tønt? Nei, vi kan ikke det. Vi må være kul, shay. Nå snakker vi. Ikke sant? Og så ser man kul ut. Og så nå går man inn i det spillet her, og så ser alle at sånn... Åh, hun er sånn der vanlig jente uten penger. Du husker jeg da jeg spilte Habbo, så var det sånn der, man så de som ikke var håse da, for å si det sånn. Nei, men vi kjører i gang sånn her. Brukernavn, Nelsi Bells, fordi det kaller Fredrik meg. Skal jeg ha to L-er da. Nelsi Bells, sånn. Jeg aksepterer, opprett min konto. Ok, vi må ha noen goals. Vi må skaffe oss litt venner. Blir vi... Woho! Å, Gud. Ja? Åh, here's my ride! Bestie! Hei, Nelsi Bells! Takk! Hei, hei! Wow, du ser fantastisk ut. Ikke akkurat dere løper look, men... Vi tar den blå. Penger! Få denne gaven i morgen. Such a things. Tjen Star Coins of Fame her. Ha det morsomt, Nelsi Bells! Thank you, darling! Forresten heter Pixie Star. Jeg kan vise deg rundt. Vi kan være venner. Yes! Oi! What was that? Jeg har to venner! To ganger Pixie Star. Aktiviteter. Mine venner og jeg har gjemt gaver rundt omkring. Chat. Larger than life. Kleskode! Nei, mini. For å gå inn behøver du ha på deg ting fra denne ukens tema. Nei, svekk det der. Stranda! Let's go to the beach. Each let glance. Jeg er kulere enn deg. Jeg har fått min første venn! Åh, så gøy! Angelica 1919. Åh, level 1. Velg farger til premiene dine. Krev! Krev da, hva f... Oi, gud. Level 2 allerede, ok. Angelica 1919 skrev hei til meg. Ønsker å bli din beste venn. Angelica 1919. Faen, det legger. Hva i alle dager? Ok, men vi må svare henne. Hvordan svarer henne? Er det her? Hei, det er Angelica fra YouTube. Ok. Hei, Angelica fra YouTube. Hvor skriver jeg til deg da, Angelica fra YouTube? Er det her? Jeg skjønner ingenting av dette. Fy faen, det legger så sykt. Hvorfor går hun? Fy faen, så mye reklame. Herregud. Det tar jo 13 år å få skrevet. Når ble du født? Ok, nå må vi juge litt. År? Hvor gammel er man? 2002 er det eldste du kan være. 2006. Hvor gammel er jeg da? 14 år. Jeg er litt gammel da. Det går bra. Skal vi være bestevenner? Hvordan sendte hun hjerte? Jeg vil også sende hjerte. Sett inn smiley i beskjeden. Er det dataen min som er helt fucka nå? Fordi det her har aldri vært... Nei! Ja, hun sier ja! Å, så gøy! Så pen du er. Kult hår. Dette er så gøy. Emily Temmely. Hei, Emily Temmely. Skal vi være venner? Og så sender jeg henne... Fy faen, det er feil jeg skriver. Ok! Yes! Hun
sendte hun, ja. Mine venner og jeg har gjemt gaver over hele Movistar Planet. Se om du kan finne minst 10 av dem. Minimer pop-up-vinduet, det klart. Ja, for det var irriterende. Finn 10 gaver! Åh, Angelica 1919 har ikke svart at jeg har sagt at hun var kul. Ja, ja. For faen så irriterende. Så vi pop-up? Mitt rom? Har jeg eget rom? Åh, stue, hage, kjøkken og festrom. Jeg skjønner ikke hva ting er, jeg. I'm stupid. Oi. Se her, ja. Åh! Håper dere fikser laggen. Yes, det ikke bare jeg. Ok, så det faktisk problemer her. Trodde det var dataen min. For å skrive i forumet må du være i minst level 6. Eller VIP. Se, jeg skal bare dra alle pengene de har ut av barn. Favorittdyr. Katt, for faen. 23% bare. Ingen av delene. Fy faen, folk er gærne. Men hvordan kommer jeg ut i dette hovedrommet nå? Kryss ut der, ja. VIP-klubb, der kommer jeg i hvert fall ikke inn, for jeg har ikke VIP. Skatepark. I'm gonna skate and find some presents. Presents. Jeg skal legge ut på Instagram at jeg spiller inn dette greiene her, for det må dokumenteres. Så her skjer det ting. Nå jeg på level 3. Jeg vil ha det håret der. Krever for faen. Fy faen, det legger jeg. Hvor kan jeg gå inn og skifte da? Må jeg gjøre det på mitt rom? Vi prøver det. I want to go to my room. Åja, her det enda mer. Shopping! Det gøy. Ok, klær. Nei, men hvor mitt skap, liksom? Hvor det? Hvor har jeg alle tingene mine? Fordi... Åh, det sier så mye pling. Jeg så populær. Betyr det at hun har kjæreste? Er det kjæresten hennes, liksom? Åja. Nei, der sto det jo at han søker KJ. Movistar Planet, dette synes jeg dårlig. Eneste dagen jeg sitter og skal faktisk spille dette, så legger det problemer i spillet. Det setter jeg veldig lite pris på. Kan jeg få komme på mitt rom nå? Takk skal du ha. Tenk du. Nei, det sto jo at jeg var inne. Åh, jeg svetter, jeg blir så stresset. Det her er Nelsie Bells. Kan jeg klikke på meg selv? Se her, ja. Her kan jeg også skrive. Kan jeg skrive her, liksom? Kommer det opp da? Hei. Jævla drittspill. Hei. Hei. Jeg må komme tilbake en annen dag. Jeg orker faen ikke det. Jeg Nelsie Bells. Mine gjenstander. Ja. Lux. Det var jo ikke så mye, ja. Men jeg hadde jo et nytt hår. Dette må jeg. Jeg må fikse håret mitt. Se her, ja. Ta det på, da. Kan jeg få det håret på? Can you change the hair? Thank you. Oi, det var litt uvaksefint. Men det går fint. Nei, jeg vil ikke være skalla. Nei, nei. Hallo. I don't want to be bald. That's not an option. Kan du lagre nå? Fy faen, jeg holder på å klikke for et filmebyen. Det var lite med gaver. Jeg fant ingen gaver, jeg. Se her, ja. Konkurranser. Nå skal vi vinne mot disse kidsa her. Og ja, premier. Wow. Ja, se her, ja. Ok. But I'm done as bread. Så det her kommer ikke til å gå bra. Fikk jeg på Instagram. Hva heter du? På MSP. Kommer dere å ødelegge gamet mitt her? Spiller du MSP på Mac? I'm not a pro gamer, ok? Men hva er dette? Dette her er jo ikke det. Hva er dette her da? Jeg skjønner ikke. Tema? Happy Rainbow. Men jeg skal ikke kjøpe noe, jeg skal opp på spill. Konkurranser, for faen er det jeg skal. Send inn film til konkurransen. Jeg skjønner. Klubb? Åh! That's my league. For de som digger motene, fotballklubben. For oss som elsker musikk, det gjør jo jeg. Vi kan klare alt sammen. Helt riktig. Bra innstilling. Presenterer. Er det en film dette her nå? Presenterer. Vi kan klare alt sammen. Mhm. Kan jeg trykke på disse? Nei! Vendix, anmeld filmen. Vi gir den en 5. Meget god. Bra jobba. Da har jeg gjort min karma of the day. Let's go and take a kanelbolle. Her var det jo ingen. Er det ingen som liker å... Jo! Hei, hei. Vil noen være venner? I love boys. Same. Hallo, hvorfor går du? Hei, kjekken. Fryser du ikke?
Ok, skal vi gå litt bortover her? Jeg kan gjøre sånn hopps I days. Ah, yeah! Jeg sånn ingen som bryr seg om meg. Det her man står hvis man away from keyboard, liksom? Ja, du kan stoppe å danse. Nå det nok! Vink! Hun var sparkly. Wow! Du var fin, Rosalina. 45. Hvorfor det ingen som snakker med meg? Hvor alle de kjekke guttene? Jeg ni. Rosalina vil bli venn! Yes! Det tre venner. Det så ekstremt hyggelig. Matbutikken åpen? Det lagger så sykt! Jeg orker ikke dette spillet her. Helt jævla dønn. Flere som bare, hva heter du? Jeg får bare logge ut og inn da. Det tar 13 år å logge inn nå jo. Dette her, har ikke jeg signet meg opp for. Kom igjen, for faen I svart. Spinn på hjulet, så jeg får sånn drittehjul fordi jeg ikke har betalt noe. Men ok, ser dere hvor mye det legger? Jeg ser ikke mye vant en gang, for det legger så mye. Chat. I'm rich now. I'm Kim Kardashian. Enda en venn! Nova Star. Sponsored. Kult, her noen gaver. Hadde man bare fått klart å åpne gavene siden det ikke hadde lagget så sykt. Jeg ser jo ikke hva jeg vinner, jeg bare trykker det. Kjøp meg en ny mobil I dag da. Hva annet kan jeg prate om mens vi venter? Planta der borte har dødd. Gamerboy. Halla, Gamerboy. Jeg skjønner ikke helt hvordan man... Jo, her oppe står det beskjed, ja. Akira. Det her inne man hukker. Men jeg håper helt dønn at dere veldig forsiktige når dere inne her. Fordi plutselig, altså for alt dere vet, jeg en 26 år gammel jente, liksom. Men jeg har ingen bad intentions, liksom. Men jeg kunne vært en 45 år gammel Thor, som bare har vært ekkel, liksom. Hvorfor spør hun meg om matbutikken åpen? Kan hun ense at jeg gammel og vet sånt? Ja, jeg får ikke svart der, Rosalina 45, fordi at det jævla spillet legger jo så sykt. Hva skal du kjøpe? Hvorfor står det 5 minutter igjen? Tenkte å kjøpe is. Det så varmt. Åja, dette mobiltelefonen min, liksom? Spiller jo ikke noen rolle det, for faen ikke svart. Spør om å bli venn. Kutt. Bim, bim! Nå skal vi bli venner, Simen. Selv om det veldig inappropriate å gå baris inne på en kafé. Jeg vet at du pålogget, fordi du har flyttet deg. Min KI best. Ok, det skal vi gjøre noe med. Neida. Men altså, jeg får ikke gjort noen ting her inne. Altså, dere, jeg holder på å klikke det. Faen ikke mulig å være så jævla drit. Vil du være KJ? Gameboy 69-0. Han har en ful I håret sitt. Men jeg finner jo ikke noen gaver, det bare ljug. Det ikke noen gaver her. Jeg lover dere jeg skal lage en video til, og da skal jeg håpe på alt jeg har at ikke det legger da, fordi... Dette her seriøst det verste jeg borti. Rosalina 45 ønsker å bli din venn. Vi har jo vært venner lenge. Slettet du meg? Hun på level 16. I alle dager. Nå synes jeg Gamerboy 690 kan svare meg, fordi I need a KJ. Vet dere hva? Jeg tror faktisk at jeg avslutter videoen der. Jeg orker ikke mer, fordi at fy... Jeg vet at jeg kommer til å si at det ikke sånn det pleier å være, og det tror jeg det på, fordi at ingen... Hadde spilt et spill som hadde vært sånn her. Fordi fy faen, det tar 3 minutter å skrive hei. Orker ikke det. Jeg orker ikke. Men jeg ville prøve. Og jeg vil med denne videoen her. Jeg har egentlig ikke lyst til å publisere den. Fordi det dritt. Men jeg håper at dere kan se litt av dette her. Og tenke at dette noe dere har lyst til å se videre. Og hvis det det, så gjerne skriv det I kommentarfeltet. Om dere vil at jeg skal spille det her. Fordi da har jeg veldig lyst til å prøve igjennom en uke for eksempel. Og så... Får vi krysse fingrene da for at det ikke legger så mye. Og så håper jeg at dere likte videoen. Men, I love you guys. Thank you for all the support. Har du funnet emojien I videoen, husk å sende det til meg på Instagram eller på TikTok. Og så snakkes vi I neste video. Ha det.